Ja, et kjært barn har jo mange navn. Et perifert venekateter, ofte kalt veneflon på folkemunne, eller i sykehuset ser vi bare ofte kort PVK, kan jo medføre komplikasjoner, i verste fall blodbaneinfeksjon og sepsis. Vi har jo utviklet et kvalitetsskjema for oss å følge med på kvaliteten på PVK på systemnivå, kalt PVK MiniQ. Kan du ikke fortelle litt, Lise, om hvordan dere bruker det på St. Olav I praksis? Ja, ved St. Olav så bruker vi, eller skal vi bruke PVK MiniQ, en stor kampanje for reduksjon av helsetjenesteassosierte infeksjoner, eller HAI da. Skjemaet har vært brukt I en studie fra, ved hjertemedisin som har sett på komplikasjoner knyttet til venirriterende medisiner. I Bergen så bruker Haraldsplass sykehus allerede skjemaet I jevnlige målinger. Så har vi jo brukt det internasjonalt, Lise. Ja, vi har samarbeidet med et sykehus I Nepal som har brukt det for å se på sin PVK-kvalitet der. Og de fant jo dårlig kvalitet, men de fikk også brukt det til å heve kvaliteten. De så blant annet at det ble brukt mye ugjennomsiktig teip, og nå har de gått over til at alle pasienter får gjennomsiktige bandasjer, sånn at de får sett at det ikke noen komplikasjoner rundt innsiktet. Så vår interesse for PVK-kvalitet har inspirert oss til en ny studie der vi ser på om intravaskulære kateter eller de perifere venekateter, sentrale, kan ha sammenheng med gule stafylokokker I blodkultur. Og resultatet herfra ikke klart ennå, men det blir veldig spennende å følge opp. Ja, her da samarbeidet med Unni og I siste om PVK I akuttmottak, der du har skrevet en master om bruken. Synes du kan fortelle litt om det? Ja, jeg har jo skrevet en masteroppgave om PVK I akuttmottaket. Der jeg sett på praksis opp mot gjeldende prosedyre, og har jo sett at vi har litt å jobbe med I forhold til spesielt plassering og størrelse av PVK. Ja, det her har jo vært et veldig spennende regionalt samarbeidsprosjekt, Lise, og vi I Helse Nord-Trøndelag har jo samarbeidet mye med dere, og gleder meg til å se resultatet fra det dere gjør med HAI på St. Olav nå, og håper også at vi I Helse Nord-Trøndelag blir med på det etter hvert. Ja, det veldig spennende og artig at vi nå har fått med både infeksjonsmedisiner og smittevernoverleger på det prosjektet der vi ser på om det kan ha sammenheng med blodbaneinfeksjoner. PVK kan ha sammenheng med blodbaneinfeksjoner. Så det baller på seg. Det gjør det.